Batterisykkel, det et fantastisk fremkomstmiddel. Ingen motbakke blir tunge lenger nå. Og det god motion, både for kropp og sjel. Og spesielt nå i koronatider, så det jo ingen smittefare å reise på sykkel. I motsetning til å reise med buss eller kollektivt. Før så brukte jeg bare bil, men med elsykkel så det fantastiske muligheter. Og nå får vi altså adgang til den smarte appen Carryon, og da det bare tipptopp.